Jesus. Jo, nå skal vi på NIH igjen. Jeg vet det litt kjedelig med to NIH-vlogger, men skal lage mange vlogger. Da det bare å dra, da. Det det. If you having girl problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems, but a bitch ain't one. I got the rap patrol on the cat patrol. Foes that want to make sure my cask is closed. Rap critics to say he's money cash holes. I'm from the hood, stupid. What type of facts are those? Jo. Niko? Ja? Hva skjer da? Hvor du? Vi på vei. Dere på vei? Hvor du? Vi på en rån. Nice. Er du glad for bading? Det skal faen ikke sånn. Det skal med, Simon. Også en ja! Jeg gjorde det. Ok, jeg stripper selvfølgelig alt for meg. Så det bare en løp til. Du starter da. Kom igjen, Granberg. Let's get it. Makkeren. Det så kaldt. Selvfølgelig. Hei, mann. Kanskje jeg visste deg. Ja, makkeren. Kjøper Big Macs. Ja. Ja. Litt mye såpere vann her, kanskje. Det er hvis jeg er ikke først kommer på å få. Damn. Skulle si det. Legit sånn. Hmm. Simus Gadum, winner. Hei, hei, hei. Nå er vi på vei til Sivra. Like and subscribe. Ok, nå skal vi dra på NIH andre gangen. Er ikke like mange som møter opp nå. Jævlig dårlig tid. Å faen. Ja. Let's just jump into it, guys. Ok, det ble kanskje den dårligste andre delen av vloggen min noensinne har sett. Unnskyld, men Drammens badevlogg. Stay tuned.